Da skal vi steke litt poteter. Nå er vi over på poteter som skal stekes rå eller bakes i ovn. Og vi skal steke litt i panne. Det som Alex begynner med her, da har vi noen flotte folva-poteter, norske folva-poteter fra Jæren. Fine små poteter som egner seg ypperlig til å bake i ovnen. Her kan man bake de hele. Man kan dele de opp i båter eller i halve, sånn som vi har gjort nå. Det er veldig enkelt. Da tar vi poteten. Sørg for at den er vasket og ren, at det ikke er smuss på. Så bruker vi litt olivenolje og litt solsikkeolje. Jeg liker ikke å bruke for mye olivenolje, for den kan gi en litt dårlig smak hvis den blir for varm eller for varmebehandlet, så jeg bruker bare litt olivenolje. Salt, pepper naturligvis, og krydder, urter. Her kan man egentlig bruke litt hva man er glad i, men jeg synes det er veldig godt med timian. Nå har vi tørka litt egen timian. Man kan fint bruke frisk også, men hjemmetørka timian, det funker like fint det. Det man også kan gjøre her for å få en enda mer distinkt smak, er gjerne å tilsette syre i form av hvitvinseddik eller sitron, lime. Men jeg synes det er veldig godt å kun ha olje og smak. Da får man et godt resultat. Dette er bakemann på 180 grader i cirka en halvtime. Det som kan være greit er å først ha det i ovnen i et kvarters tid, snu og vende litt på det, og så steke det de siste kvarterene. Mens da de ovnsbakte potetene står i ovnen, så skal vi vise litt andre stekte type poteter. Da har vi parisienpoteter og noisettpoteter, eller nøttepoteter som vi kan si på norsk. Parisien er den lille typen, og noisette er den større typen. Det som er gjort med de på forhånd, det er at de er forkokt i vann, slik at de er 40% ferdig, sånn at de ikke krever alt for lang tid i panna. Resultatet her blir best ved at vi steker de i klaret smør. Klaret smør, det vil rett og slett si at vi har tatt smøret, salta eller usalta, det er hip som happ. Her har vi brukt usalta. Så smelter man det forsiktig, slik at melkeproteinene, altså det hvite, legger seg på bunn, og fettet, selve smøret, det flyter til toppen. Når vi kun da bruker toppen, så tåler det mye høyere temperatur, det blir ikke brent, og så smaker det veldig, veldig godt. Og her er det viktig at man bruker litt godt med smør. Det skal smake smør. Her også, pass på at panna ikke er alt for varm. Blir den alt for varm, så blir de alt for fort stekt på utsiden. De er fortsatt råe, harde og kalde i midten. Så er det viktig at vi hele tiden sirkulerer på de og steker de på en god medium varme. Helt de er gjennommøre. Måten man sjekker det på er jo da å stikke en liten kniv i det. Vær forsiktig siden potetene ikke er så store. Nå steker vi både noisettpotetene og parisienpotetene sammen, så man må bare være litt obs på å sjekke begge tingene når vi ser når de er ferdige. For det er akkurat samme type potet, samme fremgangsmåte. Helt likt alt sammen, eneste forskjellen er størrelsen på potetene. Og her smaker vi til med salt og pepper underveis. Disse skal ikke ha noe annen smak. Man kan selvfølgelig ha en annen smak, men originalt så er det salt og pepper som gjelder på de her. Nå begynner det å få litt farge på dem, men de krever litt tid og de krever mye oppmerksomhet i potetene her. Da er det da å kjenne på de, helt på man har begynt å steke det litt. Ok, disse var fortsatt litt harde. Dette her kommer selvfølgelig også av hvor lenge man forkoker de, men som sagt, det er bedre å bruke litt lengre tid på å steke de bra, enn å forkoke de for mye, og de faller sammen når man steker de.
Etter hvert som potetene begynner å bli ferdige, man kjenner litt på de, så begynner de å nærme seg nå. Det man kan gjøre for å få en siste finish, for å sørge for at man får den gode smørsmaken, selv om man nå steker det i smør, så å ha litt smør som ikke er klaret helt på slutten, og bare vende det forsiktig det, så får du en veldig, veldig god finish på potetene. Da får du også den siste finishen på fargen, som gjør at de blir gode og gyllene. Nå drar vi de bare trekke ferdig litt i smøret, sånn at de får den siste fine, gode fargen. Det var våre to stekte varianter. Nå tror jeg at det var omspakte poteter og er ferdig. Det var de. Nå har de fått en fin gyllen farge. Da skal vi slippe å spise timianstilken, så den tar vi vekk. Da har vi stekte poteter og rå omspakte poteter.